Alright, utrolig hyggelig å se deg. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med Bedwars på kanalen. Det har vært en veldig lang stund siden nå vi har lagt ut Bedwars på kanalen. Vi skal ta og kjøre med eneste gang. Vi skal spille på mappen som heter Paluten. Det er fire på hvert lag mot fire lag. Så vi bare tar og kjører i gang. Det er mappen her, vet du. Ok, det mappen er supert. Skal vi se nå, bronsjen, den ligger sikkert her. Det gjør den, de gjør det. Skal vi se om de ønsker å bygge til midten eller ikke. Men ja, folkens, jeg har vært i Oslo. Jeg var der fra lørdagen den 14. mai til tirsdagen den 17. mai. Var vi som er rød? Er vi som er rød? Nei, vi er gul. Ok, yes, jeg fikk ikke veldig mange bronsje, men de bygger seg til midten. Det er kjempebra. De bruker det trikset som alle ser som alle sammen kan. Men ja, jeg skal ta og fortelle litt om hva som har skjedd egentlig. Hva som har tatt og skjedd i det siste. For det er veldig mange som har lurt på hva som har skjedd. Og det har jeg full forståelse for. Fordi, skal vi se nå, ok, det var ikke nok iron. Det var det så absolutt ikke. Jeg skal ta bare og gå tilbake her nå. Få tak med bronsje, så vi kan bygge oss midten. Ok, men yes, det som har skjedd i det siste, det er da at jeg la ut en video her nå, hvor jeg sa at det ble ingen spillvideo i dag. Og på den dagen så død oldemora min, svarer jeg. Jeg fikk melding tidligere i uka at at hun var lagt inn på sykehuset. Og for senere så fikk jeg høre det at hun kunne ikke tåle å komme gjennom en kur til lungekreften hennes. Så det gjorde veldig vondt for meg. Det gjorde det. Så jeg hadde ingen motivasjon til å lage YouTube-videoer den dagen der, dessverre. Det håper jeg virkelig mange forstår. Og det var veldig mange så å si hele kommentarfeltet. Dere er så flinke til å vise meg støtte at det bare, hjertet mitt, det bare smelta. Tusen hjertelig takk for det, folkens. Dere er kjempehyggelige mot meg. Og det, vet du, jeg har satt så stor pris på dere at dere aner ikke. Det er ubeskrivelig hvor stor pris jeg har satt på dere. Ok, skal vi se her nå. En iron, to, vi mangler en til, så får vi oss et sverd. Da får vi det beste. Skal vi se om det er noen som orker å komme hit. Det er det ikke. Og så selvfølgelig så har jeg vært i Oslo. Jeg har det. Så siden at oldemora mi gikk bort, så hadde jeg veldig lyst til å feire 17. mai en annen plass av det. For jeg har følt at jeg har ikke klart å feire 17. mai i Trondheim. Eller jeg har jo sikkert gjort det, men jeg føler det at det har blitt, det blir egentlig litt bedre med, for at jeg har ingen venner. Jeg har ikke så veldig mange venner her i Trondheim. Jeg har nesten ingen venner egentlig i Trondheim som har den felles interessen som jeg har. Og det har jeg i Oslo. Jeg har veldig mange kompiser i Oslo som har den samme interessen som meg og driver med YouTube. Også venninna og kjæreste til meg. Ja. Så jeg dro jo egentlig da til Oslo for å være sånn som kompisene mine. Ferie med dem, ha det kjempeartig. Og det hadde jeg. Det var veldig bra. Veldig, veldig fin. Og veldig, veldig fine dager. Det var det. Var også for å for å få støtte fra kjæresten min. Det var også veldig mye for å være med venner og kompiser. Og jeg hadde veldig, veldig koselig. Jeg hadde veldig, veldig koselig. Skal vi se, den er på. Ok, supert. Så yes, jeg gjorde ikke så veldig mye særlig egentlig i Oslo. På lørdagen så bare overnatte jeg til tanta mi. Til søndagen, da var jeg egentlig bare rundt i Oslo. Og så var jeg rundt omkring, eller så var jeg på kontorene egentlig. Var ikke så veldig mye. Andre ting, andre plasser. Skal vi se, det her er, hvilken base her er blå her? Blå tatt ut, dem tatt ut. Det er gul, det er vår base. Her skjønner ingen. Det er for at vi er her, og her er, har vi noen andre. Her er vi grønn. Wow, boom. Ok, supert, ok, nå, jeg tror vi kan springe for det. Ok, supert, ok, vi skal ta ut dem, skal gjøre det. Det er ingen som er bak meg. Herlig. Ok, det her er rød der. Ok, rød. Dem vet du, dem skal ta ut. Vi skal ta ut rød. Oi. Åh, ok, han er i alle fall kommet bort til meg. Ok, skal vi se her nå, jeg må prøve å gjøre noe smart her nå. Jeg må ta opp og gjøre noe smart her nå, før det ikke blir for ille. Skal vi se her nå, sånn. Det er for langt unna, ikke? Nå kommer toppen til meg, der da, sånn, det var det jeg sa, herlig. Åh, det var nervepinne, det var veldig nervepinne. Ok, nå må jeg bare komme over til treet. Jeg er litt usikker om jeg har nok blokk. Jeg vet ikke om jeg har nok blokk, så jeg kunne hoppe ned i vannet der, ser jeg også. Sånn, nå må jeg hoppe på treet. Må komme over hit. Jeg trenger kanskje ikke å sette blokk der, men ok, han der er alle forlåtet med meg. Det er kanskje, han kanskje ikke vet at jeg har, det er at jeg har ganske grått armor. Sånn, der, halla. Halla, kompis.
ta ut den der. Ærlig, hadde ikke en sjans gang heller. Tar jeg senga, og da tar, og nå tar jeg. Nå tar jeg og knarter dem. Skal vi se nå, du vil sikkert komme hit, vet du det? Skal vi se nå, oi, det var gul, det var gul, det var gul, det var gul, ta den, ta den, herlig, supert. Du kan ikke gjemme seg, kompis, du kan ikke gjemme deg. Ok, det ene han nå. Han må, han er borti der, vet du, han er borti der. Han er borti der, ok, supert. Da tar vi og tar ut han der, og så er det bare grønn igjen, wow. Den kampen her, denne matchen her, den gikk jo overraskende fort, det gjorde jo det. Jeg kan ta hånda på hjertet og si at vi kommer til å vinne nå. Jeg tror ikke akkurat vi kommer til å tape. Det tror jeg altså absolutt ikke. Grønn død der, og så har vi sisten som er mest sannsynlig tar ut. Hvis han ikke finner på noe tull. Men det gjør nok det her ikke, for nå kommer jeg. Halla, åå, nå kommer jeg. Åh, nå kommer jeg. Åh, herregud, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Daske pin, dask, dask, dask. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg gir meg ikke, jeg gir meg ikke. Nei da, du. Åp. Wow, ja, ja, ja da. Åh, lesja, mener jeg, bror. Ja, mann. Åh, herlig. Vi vant i matchen her, fikk 3 kills. Vi tok senga, herlig, GG. Vi kan ta og kjerpe med det. Vi skal ta hubbe, og skal vi ta et nytt game. For det her gikk jo kjempefort. Tar vi, skal vi se, Carvo. Vi tar Rustic, gjør vi. Vi tar Rustic, det er 4 lag, opp to hvert lag. Vi kan ta gul, nei, rød. Rød er en veldig fin farge, rød vil jeg ta. Rød er en veldig, veldig fin farge. Det er da, i hvert fall, det er en ganske aggressiv farge, spør du meg, det er da. Så når jeg ser rødt lag, så jeg liksom tenker jeg at det her er en aggressiv farge. Og de her liksom, det her er en liten trussel. Men jeg starter om en halv minutt, og da gleder jeg meg kjempemasse til å kjøre i gang. Wow, og der var vi inne i matchen. Det er det her mappet her, og det som ikke har så veldig mye farger. Her ser jeg at jeg har, rekorden min er 6 minutter på å vinne hele mappet her. Kan, vet du, skal du, ok. Vi skal klare å slå rekorden vår. Vi skal klare å slå rekorden. Slår rekord er målet her nå. Vi skal ta og slå rekorden. Da han natt ut med en gang, jeg skjønner ikke hvorfor. Og han livet. Ok, nå er det en mot en del andre folk. Ja. Men sånn går det nå. En mot resten. En mot røkka, herlig. Eller ikke, ja, en mot resten da. Men på en måte. Sånn, og jeg skal komme først. Jeg tar, ja, han natt ut. Herregud. Ok, ta det her. 2, 3. Oi. Fang det. Nå må jeg komme tilbake. Kjem han mot dit. Ok, han kommer ikke hitover. Ok, får vi tak i en bue. Det gjør vi, vet du. Herlig. Nå ligger vi godt an, vet du. Nå ligger vi veldig godt an. Nå ligger vi kjempegodt an. Kjøper vi den der. Kjøper vi en pil. Kjøper vi en bogen. Kom igjen. Nei, ok. Vi traff ikke han der. Men jeg tror ikke vi klarer det her på under 6 minutter, altså. Jeg tror ikke vi klarer det. Altså, jeg skal ikke gi opp. Jeg skal prøve å klare det. Skal vi se. Jeg skal i hvert fall ha en del mat. 6 stykker. Funker fil det. Litt mer blocks. Blocks er noe jeg tror jeg trenger veldig mye nå. Jeg trenger sverd. Det har jeg ikke. Jeg har bare mulighet til å kjøpe daskepinne og pickaxe. Der. Og sånn. Jeg trenger også armor. Men jeg skal ta og gjøre, ok, nå kommer han hitover. Det gjør han. Det jeg skal ta og gjøre, er at jeg skal ta og ikke blokke akkurat. Skal vi se nå, sånn. Nå må jeg bare komme meg bortover. Komme bortover til Iron, ja, så jeg kan kjøpe meg armor, så jeg kan kjøpe meg sverd, jeg kan kjøpe meg andre ting, for jeg skal klare å slå rekorden min på, som er under 6 minutter. Det skal jeg klare. Så lenge det ikke kommer noen andre her nå. Jeg ser at han er lurefaksen her, jeg er. Nå må jeg skyte meg, sånn. Han er kjapp sjø. Han der er ganske rask, ja. Han der heller ikke noen andre ting. Ok, kanskje han der har nok gull til noen andre greier. Skal vi se. Han datt ut. Nei, han datt akkurat ikke ut. Ok, men sett, jeg har nok til å kjøpe meg det beste armoret og det beste sverdet. Det er veldig, veldig bra. Skal vi se, nå kommer jo sikkert han der, da. Ok, han tør kanskje ikke riske gullet han har. For han kan jo kjøp bedre ting, han kan jo ta oss gjøre det. 3 der, sånn. Kjører vi på, vet du. Ok, så det er 2 grønne, det er 1 blå igjen. Nå kommer han der over. Ok, den på 3. Og så tenker vi tar og bailer over. 1 her kanskje, 1 her. Ok, han er ikke her. Har han gjemt seg en plass kanskje, så at han skal ta senga med etterpå. Det er i alle fall veldig, veldig risky. Jeg ser den ikke, den ene grønnen. Begge er der, veldig bra, ok. Hvor er blåen den? Blåen er der. Ok, veldig, veldig bra.
Veldig, veldig bra. Da jeg egentlig ganske safe her, akkurat her nå. Akkurat nå så jeg safe i øyeblikket her. Men det kan snu veldig fort. Jeg tror ikke jeg klarer å komme over og klare å finne på noe finne på her nå. Jeg må i hvert fall ta ut han ene her nå, for jeg vet at han har noe gull. Og Shanshera også har bue her. Men han har ikke noe armor da. Han ikke, han har ikke noe armor. Må bare passe på så at han ikke... Åh, herregud hvor dårlig jeg er. Hvor ekstremt dårlig jeg er. Ok, nå kan jeg ikke ta og fighte mer. Kan jeg ikke ta og fighte mer, for nå dør jeg hvis jeg fighter mer. Og kjenner jeg spillene her nok, så kommer de til å komme litt lenger, så der kan bare boom. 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 For han har ikke armor, skjønner du, så han er egentlig ganske skadet nå. Men jeg vet ikke hva terskelen er for... jeg vet helt ikke hva terskelen er for at han skal dø. Ja, det her, for jeg kan heller ikke komme hjem nå. Jeg kan heller ikke komme hjem, for hvis jeg prøver meg å komme hjem nå, så kommer han til å skyte meg ned, garantert. Så den eneste måten, det er å gå bak her, sånn at han ikke klarer å skyte meg ned, men da har han veldig gratis tilgang til å komme seg til senga mi. Og da må jeg riskere den, og det er ikke lurt. Ok, sånn, nå får de ta senga mi, nå bare gir jeg blanke i det, nå får de bare ta senga mi. 2, 3, 4, 5, sånn. Nå får han bare gjøre hva han vil, for nå har jeg i alle fall, nå har han nok gull. Det er å kjøpe meg en del fine ting, som den beste bua. Det har jeg. Jeg har også råd til å kjøpe meg den beste sverde, og så trenger jeg også masse, jeg tror jeg trenger to rescue platform. Sånn, det var mitt team som var tatt ut. For all del, går helt fint. Nå har jeg sikkert ikke nok. 12, jeg mangler ett gull. Ett gull til underpøl, gjør jeg. Så den der var litt kjip. Den var det. Der, rescue platform. Hva mer kan jeg kjøpe meg for pengene her nå? Jeg må sikkert ha en del mer ting. Jeg må sikkert ha mer... Så jeg klarer ikke å se rekorden her altså. Jeg gjør ikke det. Jeg må ha den her. Strength er en fin ting. Strength er en veldig fin ting til å bruke. Det er one hit nesten. Hva mer har kjøpt seg? To for den her. Ja, vet du, jeg tror jeg skal ta og vurdere da, så hva mer er det jeg kan bruke på femmer da? Fire for en TNT, 11. Det var 11 for den, jeg tror det var 13. Nei! Ah, søer nå, jeg tror det var 13 for den, jeg. Det var sikkert andre søer av det. Søer nå. Det der var skipt, ass. Det der var skipt. Den der var ikke kul. Den der var ukul. Ok. Men yes da. Han der kommer bare til å tulle seg som er han. Han der kommer ikke til å finne på noe sprell. Sånn. Ok, nå har begge buer sikkert, vet du. Nå har sikkert begge buer. Superfarlig, vet du. Det er superfarlig. Han har i hvert fall armor da, det har han. Han har i hvert fall armor. Men det er ikke det jeg er mest redd for. Det er ikke det jeg er mest redd for. Ja, det er den måten at jeg venter på meg, ass. Det er den måten der. Nå får han bare ta og skyte meg som han vil. Alla. Beveger seg med en gang vekk, vet du. For jeg har en rescue platform, hvis det skal være noen greier. Skal vi se, jeg skal bare ta en string potion her. Sånn. For å slå meg ut nå, så skal han få lov til å gjøre det, men jeg klarte den ikke. Han skal bare ta for å slå meg ut hvis han klarer det. Det skal han bare få lov til å gjøre. Men det er ikke det jeg er redd for. Det er det jeg mest er redd for, det er det der buekisen. For han skjedde jo som gir seg uten kamp. Men der kan jeg bare ta ut nå, egentlig. Men hvor er han da? Hvor var den av, egentlig? Vi skal se om jeg klarer å ta han ut. Ok, han er tilbake i basen sin. De har i alle fall bua da. Det har de. Det skal jeg med. Altså, jeg er ganske død nå hvis jeg... Hvis jeg dør, da er jeg ganske død. Men jeg har strength. Jeg tror jeg skal klare å i alle fall presse dem ut. 9 gull. Ja. Fungerer, høyt ja. Whoop. Vær så snill, vær så snill. Gi deg. Gi deg.
Det så, åh, de så feng. Det ikke artig engang, eller? Det liksom det to mot en, liksom. Det liksom det ikke like artig som det pleier å være. Sånn. Tar åt den der. Kom igjen, kompis, kom igjen da. Der da, supert. Stekker meg inn her, av du. Men de har en bue til, altså. De har en bue til. Herlig, nå tok jeg tatt med bua. Supert, jeg tror jeg tok ut alle fra med bua. Åh, det ble spennende. Dette ble spennende. Har jeg nok bloks? Det har jeg. Kan vi prøve det? Men jeg tror ikke, altså. Sånn, jeg skal blokke meg litt lengre opp. Skal ta oss og gjøre det. Og får bare komme opp, ta meg, hvis du ønsker det. Skal vi se nå, sånn. Kom igjen da. Ta siden, ok. Det går bra. Det går veldig bra. Jeg må bare ta ut senga først. Det er det som er hele crewet her, det jeg må ta og styr. Men at jeg ønsker ikke sånn at jeg skal få gull, eller vet du? Det er ikke det jeg ønsker. Sånn. Nå får bare du ta og styr hva du vil. Hvorfor klarer du å slå meg sånn her? Jeg vet ikke. Kom igjen. Åh, hvor teit du er da! Hvor teit du er! Det er ikke måte på hvor teit han er heller. Det er ikke måte på hvor teit han er heller. Åh, Jesus, sånn ja. Bare feiler du oss og dette ut. Jesus! Oh my god! That's just so irritating. Hvor er siste han da? Han er der. Det er han som er igjen. Det er blå som er igjen. Det som er siste. Han den siste, da i hvert fall tok jeg et grønn. Det var, altså, det er greit at de er flinke på det de gjør. Det skal ikke si at de ikke er det. For de var veldig flinke på det de gjør. Det er så absolutt, det var de. De var veldig gode på sitt nivå, men altså, strategi, vet du. Den er så feig, strategien. Men jeg klager ikke, altså. Jeg gjør ikke det. Det er bare at jeg liker strategien der, altså. Jeg er ikke det. Fungerer jeg? Det gjør han. Irriterende? Ja. Men jeg klarer ikke. For noe i alle fall, jeg vet at den her ikke har noe gull. Jeg vet at den her ikke har noe bue eller noe sånt. Så da kan jeg bare ta oss og kjøre over. Skal vi se, du bare. Hva er det der for noe? Hva er det der for noe? For blå er nå så å si ganske ferdig nå. Jeg er med deg. Blå er ganske så å si ferdig. Jeg vet ikke hva han her skal gjøre. Det vet jeg ikke. Det ser ut som han har bygget seg noe et eller annet, da. Han har bygget seg et slott, tror jeg. Daskepinna og hele pakka. Han der har bare giret på daskepinna. På daskepinnen. Skal jeg bare... Vil han at han skal bare ta oss og gjøre sånn her? Tydeligvis. Altså, han kommer ut seg noe videre, han her. Bare... Ja, ok. Ok, det er greit. Da... Congratulations, jeg bare... Da vant jeg den. GG. G. Det som jeg har fått litt artig av, det er faktisk nikka. Jeg vet ikke hva jeg nikka til heller, jeg. Åh, kanskje ikke jeg nikka? Jeg tror ikke jeg var nikka. Ok. Ja, det går uansett fint. Det gjør det. Uansett. Det var egentlig to ganske spennende match. En gikk ganske fort, og andre gikk ganske stekt. Det var litt sånn, ja. Ok, men altså, det gikk ganske bra. Det gjorde det. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Ta gjerne også og legge en tommel opp til henne og gjør det. Ta gjerne også og kommenter. Ta gjerne også og abonner, så får du kose deg. Utrolig masse dag. Det er en veldig fin dag. Det er helg, folkens. Dere får ta oss og kose dere. Så ja. Da snakkes vi i hvert fall. Ok. Ha bra.